Jeg har forståelse for at statsråden har behov for å karakterisere forslaget som populistisk, fordi det å gå imot noe som vil øke lokalsamfunnets mulighet for inntekt basert på sine naturressurser er neppe god senterpartipolitikk. Men utfordringen er, som statsråden sier, lønnsomhet, fordi det har gitt mange konsesjoner som ikke enda er realisert. Men det er også en utfordring at flere kommuner stiller seg negative til konsesjonssøknader. Og virkemidlet er ikke økt skatt. Virkemidlet er å se på en omfordeling av skatter. Og det er ikke bare snakk om grunnrente, det er snakk om helhetsbildet her. Så mitt spørsmål og utfordring til statsråden er, hva vil statsråden gjøre for å gjøre det mer attraktivt for norske lokalsamfunn å stille sin natur til disposisjon for vindkraft? Statsråd Borten Moe, så god. Ja, president, la meg begynne med å si at jeg ikke oppfatter problemstillingen som noe stort problem. Norske kommuner er dyktige til å stille sine areal til disposisjon, fordi at man opplever at dette betyr investeringer, dette betyr kraftproduksjon som man trenger, dette betyr aktivitet, og så er det heller ikke sånn at denne verdiskapningen ikke kommer lokalsamfunnet til gode. Du har både eiendomsskatt, der vil det være sånn, president, at hvis verdien på vindkraftverkene går opp, så vil også eiendomsskatten gå opp, så det følges åt. Og du har i visse høve utbyggingsavtaler mellom utbygger og kommune som ivaretar at lokalsamfunnene skal få en rimelig del av verdiskapingen på dette feltet som på alle andre felt. Så mener jeg, president, at det viktigste jeg kan gjøre, det er å sørge for at det nå blir gitt flere konsesjoner som kan klareres ut i et større marked, og at flere utbyggere vil se på Norge som et attraktivt og godt samfunn å bygge ut. Jeg har veldig, veldig vanskelig for å se for meg at svaret på mer, for å få mer inn, ligger usikkerhet rundt rammebetingelser og mer skatt.